pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og jeg har med meg kollegaen min. Eva Brattvall, hei. Og i dag har vi valgt å kalle episoden for Whisper gjør 7 mil steg for tale til tekst og for universell utforming. Og aller først, Eva, hva denne tjenesten Whisper som kanskje lytterne våre aldri har hørt om? Ja, det et såkalt ASR, eller Automatic Speech Recognition. Og det jo for så vidt ikke noe nytt, dette med talegjenkjenning, det har vi jo sett før. For eksempel når du har vist tidligere, Magnus, dette med at du kan snakke inn og få en personlig sekretær. Da jo det talegjenkjenning. Og så har de da lagt lista litt grann høyere. De har brukt rundt 680 000 timer med ulike lydopptak, hvor de da skal prøve å gjøre den tjenest så god som mulig på å kjenne igjen det vi sier. Eller å hente det fra for eksempel videoer og sånne ting. Og de har da cirka 2/3 av treningsgrunnlaget på engelsk. Derfor er den selvfølgelig også best på engelsk. Og 1/3 fra andre språk. Og da prøver de også å ta høyde for dette med at vi har litt ulike dialekter. Det bakgrunnsstøy, teknisk språk, sånne ting. Så den mener at den da skal være bedre på, men den selvfølgelig ikke så god som de som spesifikt trena innenfor et område. Så det korte trekk, gjenkjenne tale, uansett hvem som snakker det. Og den laget av firma som vi etter hvert begynner å kjenne ganske godt, det nemlig et OpenAI-prosjekt, de samme som har laget ChatGPT. Men for en gang skyld så lever det jo opp til ordet open, da. For dette et open source-prosjekt, hvis jeg ikke tar feil. Ja, nå det jo sånn at man prøver seg litt fram med ulike ting, at dette open source, men at det kommer til å komme elementer av dette bak ulike typer betalingsmurer, det tror jeg nok at vi vil se i fremtiden også, for det jo gjerne sånn da, og nå skal det trenes og testes, og så har det vel en tendens til å bli sånn at hvis dette blir en suksess, så blir det betaling før vi vet ordet av det. Ja. Absolutt, så dette her utprøvingsfasen for å få tilbakemeldinger på produktet sitt, men akkurat nå så har vi blitt ganske så imponert av denne tjenesten. Jeg har i flere år jobbet intenst med dette her i forhold til at jeg dyslektiker, at jeg har brukt mange tjenester de 10 siste årene for å bruke stemmen min til å skrive med. Så har det jo selvfølgelig vært utfordring med at den ikke alltid har skjønt hva jeg har sagt, og da tar det jo tid å rette opp denne teksten. De siste årene har jeg blitt super opptatt av dette i forhold til at i studiene våre på Høgskolen i Østfold innenfor IKT og læring, så inneholder disse studiene masse videoer. Og i forhold til en lov om universell utforming i forhold til likestilling og inkludering, så har det siden 1.1.2021 vært påbudt for alle offentlige organer i Norge å tekste videoene sine. Og vi har strevet etter å være best i klassen på dette her. Så alle videoer vi bruker i studiene våre på Høgskolen i Østfold, de universelt utformet ved at de har teksting. Og dette har jo blitt bedre og bedre, og vi synes det har vært storartet hver gang vi har fått en oppdatering. Men jeg husker at vi var superfornøyde den gangen vi klarte å få tjenester som var opp til 90% riktig. Og så har jo tjenesten bare blitt bedre og bedre. Men frem til nå har jeg hatt ansatt studentassistenter som perfeksjonerer tekstingene på nettstudiene våre. Så vi har brukt maskinteksting opp til 90-95%, og så har studentassistenter satt og gått gjennom disse videoene, disse tekstingene eller captionene, og gjort de opp mot 100% riktig. Dette har jo selvfølgelig vært tidkrevende, og vi har jo rett og slett ikke tatt oss råd til å tekste time etter time med forelesningsopptak.
rett og slett fordi det for ressurskrevende og kostbart å gjøre dette her. Så har kollegaen min Sonja Nygaard Joki og jeg for et år siden gjort en test der vi gikk gjennom de forskjellige typer tjenester og vurderte hvor gode de var opp mot hverandre. Og den gangen så var det Microsoft Stream som en tjeneste knyttet opp mot video fra Microsoft I Microsoft 365 som stakk av med den beste transkriberingen. Så har det vært sånn at det finnes også tjenester fra Google, men de har sukket litt ut de siste årene. Så har universiteter og høyskoler I Norge jobbet mye med å få til tjenester som gode nok slik at vi kan få til autoteksting gjennom en tjeneste som heter Speechomatic, som da algoritmen som bruker da, et verktøy som vi bruker I høyere utdanning som heter Panopto. Og dette har vi jo tidligere syns var veldig bra, men denne gangen har ikke disse tjenestene stått til forventningene. For tidligere, Eva, så har det jo vært sånn at tjenestene vi har brukt, de har jo bokstav transkribert ord for ord det vi har sagt. Ja, og ikke bare det, men vi har jo opplevd også at den har hatt sine utfordringer med av og til å forstå dialekter. Hvor det har dukket opp veldig mange rare og veldig uventet ord, får jeg nesten si, I transkriberingene. Og jo mer utpreget dialekt, jo vanskeligere har det vært da har den funnet på mange rare ting som vi I hvert fall ikke har kunnet ta som underteksting på videoene våre. Og denne gangen har vi vært ute og sjekket et stort antall tjenester. De tjenestene vi har vært og sjekket denne gangen har vært som tidligere. Vi har vært inne på Panopto, som da denne tjenesten vi bruker på Høgskolen I Østfold for teksting av video. Og det tror jeg de aller, aller fleste UH-institusjoner I Norge bruker Panopto for teksting av video. Så har vi vært inne og tittet på den innebygde tjenesten som ligger I Microsoft Word I online-versjonen. Der finnes det en tjeneste for transkribering, så man kan gå inn og trykke på og laste opp en videofil og få den, eller en lydfil, unnskyld, og få den transkribert. Men nå I det siste så har det kommet to tjenester som bruker Whisper. Og den ene, den peak åpen som alle I landet kan gå inn og leke med og prøve akkurat nå. Det Nasjonalbiblioteket, som har bygd opp sin egen versjon av tjenesten Whisper fra OpenAI. Så hvis publikum går inn på ai.nb for nasjonalbiblioteket.no/nb-whisper-demo, så kan du gå inn og prøve denne tjenesten selv I dag. Vi skal legge med lenke til dette her I bioen til podcastepisoden. Så finnes det en mulighet for mange universiteter og høyskoler og kanskje andre, for det jeg vet, I Norge, til å gå inn og bruke en tjeneste som utviklet av Universitetet I Oslo, som vi på Høgskolen I Østfold får lov til å logge oss på og bruke, som heter Autotekst. Og I Autotekst, der har de mange forskjellige språkmodeller som vi kan bruke til å transkribere våre videoer og lydfiler. Og her finnes det litt forskjellige versjoner, Eva. Vi skal jo ikke avsløre en gang enda hvem vi synes best, men denne første, den heter Nasjonalbiblioteket Whisper. Det vil si at Nasjonalbiblioteket har gjort noe egen opptrening av denne språkmodellen, for å skulle være flinkere til å skjønne norsk språk. Og det som jeg synes spesielt spennende, det at vi nå også har fått støtte for nynorsk. Det har det vært dårlig med støtte på tidligere, så det blir veldig spennende å få prøvd ut. Det skal jeg vel si at det har vi ikke prøvd så mye ut enda. Men så har vi en versjon som heter Verbatim. Eva, hva det for noe?
Ja, det en litt annen versjon av det, og som de anbefaler for eksempel inn mot forskning og analyse. Og da snakker vi jo om analyse av ord. Og det som litt spesielt med akkurat den versjonen at den kommer uten tegnsetting og bare små bokstaver. Og jeg tror at grunnen til det i forhold til den analysen, altså at hvis du har ord med stor bokstav, ikke sant, det i begynnelsen av en setning, og det samme ordet som da står med liten bokstav litt lenger ut i en annen setning, så skal den oppfatte dette som likt. Så den kommer på en måte, ser litt rar ut, ser veldig feil ut, men den har sine spesifikke områder som den brukes på, blant annet da til dette analysearbeidet. For eksempel hvilke ord som kommer igjen. Og den jo sånn at den ren transkribering, så du ikke skal gå glipp av noe akkurat hva du sier ord for ord, så sier du et ord feil her, så blir det skrevet ned feil her. Ja. Så det neste modellen vi har testet, det OpenAI sin Whisper versjon 3. Uten å være helt sikker, så jeg ganske sikker på det en bearbeidet versjon av Whisper versjon 3, som Nasjonalbiblioteket bruker i sin løsning. Ja, men dette altså... Ja, jeg vil jo bare si det at forskjellen på disse også, det jo det at, sånn som vi snakket om den Whisper-verbatim, at den skriver akkurat ordet hva som blir sagt, så har vi vel sett noen sånne eksempler på at den retter opp litt i de andre versjonene. At den lager språket litt bedre enn hva faktisk det muntlige språket egentlig da. Så det jo også en av grunnene til at vi har disse ulike versjonene. Og det liksom hele hemmeligheten i denne episoden her, det å fortelle at man har kombinert to forskjellige kunstig intelligenstjenester i denne sammenhengen her. Det man har gjort at man har brukt en algoritme til å transkribere teksten. Og det jo sånn sett ikke noe nytt, det har vi hatt lenge, og det har blitt litt bedre og litt bedre og litt bedre. Det som nytt nå at de kobler opp mot OpenAI, sannsynligvis en ChatGPT-lignende løsning, som jobber ut fra når den får oppstilt en setning som ikke har riktig setningsstruktur, så retter den opp setningsstrukturen, så selv om du sier feil, så gjetter den seg fram til hva du mente, basert på at den kan veldig mye om hvordan tekst skrives. Ja, det tror jeg vi ganske sikkert kan konkludere med at det i hvert fall det vi ser. Og la oss hoppe til konklusjonen vår med en gang. Eller først kan jeg fortelle litt om hvordan vi har testet. Først så spilte jeg inn en 2-minutters video. Der jeg snakket sånn cirka 250 ord i løpet av min video. Men så det sånn at vi var litt usikre på om min stemme var litt bias, fordi at min stemme har vært brukt i treningsgrunnlaget til mange av Microsoft-tjenestene, og også en del av disse som brukes av universiteter og høyskoler. Så min stemme har vært en del av treningsdataene når flere av disse språkmodellene har blitt trent opp til å kjenne igjen stemmer. Så det vi gjorde da også, vi tok med kollegaen min Sonja Nygård-Joki, og hun spilte også inn en video på 2 minutter, som vi også transkriberte i de samme tjenestene. Og vi kan vel egentlig si, Eva, at jeg hadde ikke noe fordel av at den kjente stemmene mine så veldig mye bedre enn andre, for jeg synes at resultatene ser ganske så like ut mellom Sonja og meg når vi har transkribert disse tjenestene. Ja, og jeg vil jo si det at hvis vi skal begynne et sted, Magnus, så kanskje vi kunne... Da begynne på bånd. Sitte litt på Panopto. I og med at det en tjeneste som vi har hatt en stund, og som egentlig har blandet utgangspunkt for veldig mye av den transkriberingen av videoer som vi har hatt. Og jeg vil bare ta og lese hva Panopto har skrevet på en setning, og da sier den altså at jeg heter Magnus Nord, og der har du fått navnet ditt feilskrevet, men det for så vidt ikke så unaturlig å tenke seg,
Og til daglig jeg første lektor, altså den klarer ikke å trekke sammen ordene. Og så kommer det som veldig, veldig rart. I gikk og tøllerlæring på høyskolen Gjestfolk, der jobber jeg for tiden mye med. Og da kan det bli litt vanskelig å forstå hva det han skal fram til. Og jeg ser der at gikk og tøllerlæring IKT og læring, som har blitt gikk og tøllerlæring. Og på høyskolen Gjestfolk, det altså høyskolen Østfold, som den ikke klarer å ta med seg. Og da blir det jo veldig, veldig rart hvis man ikke går inn og korrigerer denne teksten når den skal være en undertekst på en video. Og grunnen til vi har det jo at en god del mennesker trenger teksting av video mye, mye flere enn hva vi tror. Og da står det jo i forskriften at det skal være forståelig teksting. Og vi må jo ikke kunne si akkurat at den setningen du akkurat ramset opp nå, Emma, var veldig forståelig. Nei, og av og til så ser vi sånne rare uttrykk, og det kan ha noe med at du har litt Østfold-dialekt kanskje å gjøre, at han ikke helt klarer å fange det opp. Og så prøver den da å gjette til hva det kan være, men at IKT og læring skal bli gikk i tøllæring, da skal du ha mye fantasi, tenker jeg, for å forstå hva du egentlig har prøvd å formidle her sånn. Og det jo bekymringsfullt da, for dette den tjenesten de fleste universiteter og høyskoler i Norge synes eller tror god nok for øyeblikket, for det den som alle bruker. Hvis vi går en tid tilbake, så valgte jeg, for jeg har jo da sjekket opp, og den gjorde det veldig dårlig for testen for ett år siden også på Panopto, så da slutta jeg egentlig å bruke Panopto til å tekste videoene i kursa våre. Og så gikk jeg over til Microsoft Stream, som jeg på det tidspunktet syns hadde 98-99% riktig transkribering av min stemme, og jeg var superfornøyd med det. Og inntil forrige uke har jeg brukt denne tjenesten til å tekste videoene vi bruker i studiet. Men sånn sett i retrospekt akkurat nå, så er det jo sånn at den god til å transkribere, men den skriver jo ned akkurat det jeg sier. Ja, men samtidig så hvis vi ser på akkurat den samme videoen din og transkriberingen fra Microsoft Stream, så det veldig mye bedre språk, akkurat den samme setningen. Den heter da, hei på deg, jeg heter Magnus Nord, og til daglig jeg førstelektor i IKT og læring på Høgskolen i Østfold. Noe som gir atskillig mer mening enn det vi fikk fra Panopto. Absolutt. Det jo ikke noe tvil om det, og vi kan jo fortelle litt sånn i tallenes tale, altså av 250 ord så hadde Panopto 23 skrivefeil, mens Microsoft Stream bare hadde 16 skrivefeil. Ja. Så det ikke noe tvil om at den bedre. Hvis vi titter på Sonja, så hadde den 17 skrivefeil på Sonja sin video i Panopto, og 12 skrivefeil i Microsoft Stream. Men vi følte at språket løpte litt bedre i Microsoft Stream. Ja, man kan jo si det at i Microsoft Stream så vil jo også flere av disse ordfeilene som vi har snakket om der sånn være for eksempel feilskriving av navn, og det jo kanskje ikke noe som helt utenkelig at vil skje. Det å forstå det at du skriver nord som N-O-H-R og ikke som N-O-R eller N-O-R-D, nok ikke en veldig, veldig alvorlig feil sånn sett da. Vi kan ikke forvente at teknologien skal forstå alle rettskrivninger av egne. Så må vi jo si at egentlig begge tjenester relativt gode på tegnsetting. Det var to feil på Panopto, en feil på Stream, og når Panopto hadde Sonja sin video, så hadde den ingen tegnsettingsfeil, mens den hadde 5 hos meg. Så til en annen tjeneste vi har vært inne og testet, og det Word Online. Og for dere som har fulgt med på podcasten vår lenge, så vet dere at vi universell utformer podcastepisodene våre ved å transkribere de. Så nederst i bioen så ligger det alltid en lenke til transkribering av episoden,
Da står det Eva kolon sa, ikke sant, og Magnus kolon sa, og så videre. Så fram til denne episoden har vi brukt Word Online til å transkribere podcast-episodene våre. Det tror jeg ikke skjer noe mer. Denne episoden du hører nå, hvis du leser transkriberingen, den nå transkribert av Microsoft, av OpenAI sin Whisper. Og grunnen til det jo rett og slett at den bedre til å rette opp setningsflyten og ikke nødvendigvis transkribere akkurat det vi sier, men heller det vi mente. Hei, Eva. Og i Word, Magnus, så synes jeg det at den faktisk fungerer ganske godt. Noen sånne utfordringer jo at den selvfølgelig på samme måte som de andre kanskje skriver navnfeil. Det litt mer på tegnsettingssiden, altså når skal det være stor og liten forbokstav. Den har litt for å dele opp ord. Men alt i alt så klarer den å få med seg det meste. Den kanskje mest irriterende delen av den når du sitter og leser igjennom for å rette opp en sånn tekst, at den ofte tar med seg disse her små pausene som vi har med litt æ og litt også, sånn at det blir veldig mye sånn i en sånn tekst ofte. På skrivefeilsiden så var den faktisk bedre enn både Microsoft Stream og Panopto. Word Online hadde 14 feil hos meg og 15 feil hos Sonja. Så for Sonja så var Stream litt bedre, men det fortsatt så vil vi si at Online, den ganske god på å gjenkjenne, og som du sier, det ofte navn som den som bomber på. Men da har vi gått på de tjenestene vi har vært med på å teste tidligere, og nå skal vi gå over på det episoden først og fremst handler om, det Whisper. Og Eva, hvis vi først tar denne tjenesten som nå blitt tilgjengelig gjennom Nasjonalbiblioteket, så jo det en veldig spennende tjeneste i og med at den har kommet opp slik på den måten at vi kan få gratis tilgang til å leke og prøve denne tjenesten. Men vi fikk mye tekniske problemer i denne tjenesten. Det jo ikke noe rart det kanskje i og med at den gratis. Men vi fikk egentlig aldri denne tjenesten til å transkribere min video på 2 minutter. Hverken når vi brukte en lydfil, eller når vi lastet opp en videofil, eller når vi prøvde å linke til en YouTube-video når vi skulle transkribere det. Den repeterte setningene mine flere ganger, og vi må rett og slett si på testen på min video, så fikk tjenesten underkjent. Den var rett og slett ubrukelig. Og da det litt spennende at den kan ha den hikke denne dagen, for all del, for når Sonja gjør det samme, så har den faktisk bare 6 skrivefeil, som 2-3 ganger så bra som de andre tjenestene. Men med flere dagers mellomrom, 3 forskjellige dager, prøvde vi den samme videoen fra meg, og den ville på harde møkka ikke transkribere den riktig. Men vi vil jo oppfordre lytterne våre som alle kan gå ut og så teste denne demoen fra Nasjonalbiblioteket på Whisper. Og på Sonja sin video så var den upåklagelig altså. Det var bare 6 skrivefeil i denne forsøket som vi hadde, og det må vi si betraktelig mye bedre enn de andre tjenestene. Ja, men samtidig da, når du prøvde den fra Nasjonalbiblioteket, så var det jo også sånn at den kanskje hadde en hikke, men den utelot plutselig en hel setning midt inni. Så for å sjekke det også, tenker jeg, hvis man skal teste det, at den faktisk får med seg alt. Ja, så den på en måte tatt litt ut av testen vår, for vi hadde ikke tallgrunnlag nok til å si noe spesifikt om den, men vi oppfordrer jo dere til å gå ut og teste selv på ai.nb.no/nb-whisper-demo. Da kan du teste denne tjenesten selv, og her kan du velge mellom å laste opp en lydfil,
en videofil. Det har jeg ofte hatt problemer med å trykke på, så det mulig at den tjenesten ustabil. Eller du kan gå og laste opp linke til en YouTube-video. Så for eksempel hvis du allerede har lagt ut en YouTube-video, så kan du få teksting til den ved å lime inn linken til YouTube-videoen. Men så til de profesjonelle verktøyene fra Universitetet I Oslo. Og dette her tror jeg at de fleste universiteter og høyskoler I Norge faktisk kjøper som tjeneste fra UiO, men det jeg ikke sikker på. I hvert fall gjør vi det på Høyskolen I Østfold. Og det vi har valgt å teste her, det er verbatimen, som egentlig faller helt igjennom I denne testen, fordi at hvis vi ser på verbatim, så det den som har blant de mest antall feil. Den har 22 feil på meg og 10 på Sonja. Og så har vi valgt å ikke gi noe score for tegnsetting og setningsflyt og så videre, på grunn av at det ikke stor forbokstav og ikke punktumsetting. Men det jo på en måte en vilje I denne tjenesten verbatim, som vi ikke har på en måte valgt å bedømme I denne testen. For den jo liksom, det vet de som har laget testen, at den skal oppføre seg sånn, så det blir jo veldig urettferdig å dømme den I så henseende. Men det vi skal snakke om, det den som heter, Whisper versjon 3, og den som heter Whisper Nasjonalbiblioteket. Og det vi tror, uten å vite sikkert, det at de to på en måte versjoner av versjon 3 begge to, mens at den nasjonalbiblioteket, den tror vi, uten å ha prøvd ut, vil fungere bedre på nynorsk, fordi den trent opp på det norske språket. Men la oss snakke om tallet, Eva, hva den viser I de forskjellige tjenestene. På min video så det sånn at den faktisk I Nasjonalbiblioteket sin Whisper fra Universitetet I Oslo bare har 3 feil. Mens Sonja sin, den har 4 feil. Hvis vi sammenligner med versjon 3, så har den 6 feil på Magnus og 4 feil på Sonja. Så disse to omtrent likeverdige. Så det jo veldig få feil, men det som imponerer oss aller mest, Eva, det jo det at tegnsettingen upåklagelig, og at tekstflyten er ganske så god. Ja, det vil jeg si, og nå må det jo sies igjen på disse her, at når vi regner feil, så det jo nok igjen dette med egen navn, for eksempel, som kommer opp fortsatt, så synes jeg at man ikke skal forvente at når du sier nord, at den skal forstå at det N-O-R. Riktig nok så blir du I den ene versjonen hetende Knorr, som kanskje litt vel fantasifullt å tenke seg at du sier, men ellers så det litt sånn åg og feil som har kommet inn. Det noe med stor forbokstav. Det litt sånne småting som egentlig ikke har så stor betydning. Du vil I alle fall godt kunne forstå hva den prøver å kommunisere. Noe som vi så med Panopto, at der kunne det være veldig vanskelig å forstå hva den prøver å si her I det hele tatt. Det vil du ikke ha noe problem med I disse versjonene, og så det sånn småpirk bare egentlig, som forskjellen. Men jeg jo veldig imponert over at den klarer relativt vanskelige ord, da, som når vi snakker om MOOC på Høgskolen I Østfold, så skriver den MOOC, og plutselig så slår jeg om til å snakke engelsk en setning, og den tar da automatisk og transkriberer den setningen på engelsk, noe ikke alle de andre løsningene gjør. Selv om jeg har satt talespråk her til norsk, så transkriberer den uten problem den engelske setningen jeg la inn som en felle hos meg. Så flyten
jeg jo kjempeimponert over i disse tjenestene med Whisper fra OpenAI versjon 3. Ja da, og det synes jeg også vi kan være, fordi det som vi har erfart gjennom mange år nå, ikke alltid så lett å få den tale til tekst, den talegjenkjenningen, så riktig som det vi har sett her. Og akkurat det vi spiller inn i episoden, så har vi ikke prøvd tekstinga og transkriberinga enda, men det finnes en mulighet å skille mellom talerne, og det det vi har gjort hvis du ser på tekstinga av denne episoden. Og så det også sånn at tidligere så har det vært en utfordring med å få transkribert til andre språk. For eksempel hvis du hadde brukt Panopto, så kan det gå til at du har studenter som ikke snakker norsk, da må du ha en tekstingsversjon på engelsk. Og det har vært mye håndarbeid og mye jobb tidligere å få tekstet videoer på et annet språk. Det jo derfor vi i våre nettstudier velger å legge videoene på YouTube, slik at brukeren selv kan velge subtitlespråk, slik at det blir tilgjengelig for alle. Men det ikke grei kortyme for en stor institusjon å anbefale alle sine ansatte å legge videoene på YouTube, så der må man ha andre løsninger. Men denne tjenesten fra Autotekst på UiO, den har en mulighet å automatisk oversette transkripsjonen med tidskode, slik at den blir plassert på riktig sted i videoen, til engelsk. Og de kunne sikkert gjort det til mange andre språk, men de har vel sett at engelsk det mest hensiktsmessige i så en scene. Ja, ikke bare at det mest hensiktsmessige, men vi må også huske det at det mest engelsk disse modellene trent på. Så det nok det også som gjør det naturlig å oversette til engelsk. Så kan jeg også fortelle at når man transkriberer med denne tjenesten Autotekst, da, så kan du velge hvilken output du skal ha av sluttproduktet. Du kan få en SRT-fil, som en undertekstfil. Du kan få en WebVTT-undertekstfil. Det bare to forskjellige standardformater i forhold til teksting. Eller du kan få den som en ren tekstfil som skriver ut teksten for deg. For eksempel hvis du vil ha transkribert en tekst, et intervju du har gjort og skal bruke i forskning, for eksempel. Ja, så tenker jeg en sånn siste ting å nevne kanskje litt inn i forhold til dette med teksting. Vi har jo snakket om det her at noen av disse tjenestene tar bort disse som man ofte har i talespråket når man sitter og prater på den måten. Det ikke sikkert at det alltid vil være feil å ha det med i en transkribering, for det kommer helt an på hva det handler om. Sånn at der vil kanskje den verbatim versjonen være best som tar med seg alle disse her, hvis det et poeng å ha med det at man skal på en måte analysere kanskje hvordan noen snakker. Kanskje det fremmedspråklig som skal snakke norsk, og skal man analysere hvordan de egentlig prater og setningsstruktur for å avdekke hvor de store utfordringene for eksempel, kan tenke seg sånne ting. Eller å øve på taler, hvor man kanskje må bli oppmerksom på disse og sånne ting, og da vil det jo være feil å ha det ut av en tekst, for da ser det jo ut som man ikke har det i det hele tatt. Man må ha med seg disse aspektene også, da, når man skal vurdere. Jeg må innrømme at det litt i tenkeboksen selv. Jeg holder på med et spennende forskningsprosjekt som skal intervjue studenter ved slutten av semester i år. Studentene mine får tilgang til GPT-er der de kan snakke med pensum i modulene, og vi skal spørre studentene hva de bruker dette til og hva de syns om dette her. Og da skal vi gjennomføre masse intervjuer, og jeg sitter og lurer på nå om jeg skal bruke verbatim eller versjon 3 til det. For vi har også tenkt å kjøre en såkalt dual coding, eller vi skal kode disse intervjuene på gamle måten, men vi skal også tygge det gjennom ChatGPT og Perplexity og lignende tjenester, der vi skal spørre KI-en rett og slett hva viktig i dette intervjuet, og så skal vi sammenfatte mellom den tradisjonelle forskningsmetoden og den nye kunstig intelligensmetoden og se om vi kommer fram til det samme. Men da jeg veldig usikker på om det mest forhåndstrener å bruke
verbatim version OpenAI Whisper eller en godt fungerende språktekst som vi må si Whisper version 3 leverer. Ja, det blir noen sånne type avveininger å ta, men det viktigste for oss I alle fall å ha funnet en tjeneste som gjør det enklere å få lagd teksting til videoene våre. For det vi jo pålagt å ha. Og det tror jeg vi har funnet nå. Vi kan konkludere med at Whisper, det gjør 7-mailsteg I forhold til dette her med tale til tekst. Så til slutt, Eva, vi skal gå inn for landing, så tenkte jeg vi skulle snakke litt om veien videre. Her går jo utviklingen utrolig fort, og vi kan jo ikke si noe annet enn at vi gleder oss veldig til Whisper om ikke lenge kommer ut I versjon 4. Kan vi da få transkriberinger som går ned mot null skrivefeil? Det jo ikke sånn I dag at vi, tre skrivefeil på 250 ord veldig mye, men det kan hende at det blir enda bedre. Men veien videre også sånn at det har kommet en annen aktør på banen. Det jo sånn at selskapet Nvidia, som lager grafikkort, de hadde du satt aksjene på de for et par år siden, så hadde du vært søkkerik I dag, for at de vel gått fra å være så vidt på topp 30-lista over verdens mest selskaper som mest verdt, til å rykke opp, jeg tror den på 8. Plass, jeg nå på Forbes sin liste, og jeg tror det lurer på om den gått forbi Apple til og med. Det de som lager grafikkortene som gjør at vi har fått denne KI-revolusjonen og fått chat-GPT for eksempel. Den trent opp på Nvidia-grafikkort. Og nå har også Nvidia kastet seg på denne bølgen med tale til tekst. Og la oss si det sånn, Nvidia drar fletta av OpenAI sin Whisper I så en scene, riktig nok bare på engelsk foreløpig. Så vi gleder oss til å få prøvd disse tjenestene når de også kan transkribere norsk uten at vi vet noen ting om det. Så fremtiden ser veldig, veldig lyst ut I forhold til å tenke på at dette et viktig verktøy for å inkludere alle, slik at alle skal ha kunnet tilgang til denne type informasjon. For eksempel for blinde, så vil det nå være mye lettere å få tilgang til et pensum som transkribert hvis et studie opererer for eksempel med mye videoer. Og da sier vi takk for I dag. Du har hørt på pedagogisk intelligens, pedagogisk bruk av kunstig intelligens I undervisning og skole. Ha det bra!